Får spilt igjennom Solon. Alene med keeper! Og der er 1-0 et faktum for Klepp. Havana Solon, som har gjort dette så mange ganger før i år. Hard touch der. Og der sitter 2-0. Skal vi se her. Han tar med seg Terland. Går for skuddet. Og under armene på Idun Kristine Jørgensen. Så setter Elisabeth Terland ballen. Og går da. Her kommer Klepp igjen. Terland. Finner Andresen. Går for skuddet. Havner da denne gangen i klippene til Smutfødre. Slår den inn. Fin ball. Johansen. Og går for skuddet der. Harviken. Havner da i klippene til Lindsay Harris. Litt krass start for fartsindel i første 20. Spilt seg litt inn i formasjonen. Det kommer et nytt innlegg. Krøtner. Blakstad. Finter. Og der! Får vi servert en... Solon. Bakre. Østenstad. Og der sitter 4-1 for Klepp. Og tar da godt grep rundt denne kampen. Og går da opp i en 4-1-ledelse via Martine Østenstad. Og kriga gjennom den, Solon. Tårn til Tevreland. Og parerer av Jørgensen. Og der sitter 5-1. For Klepp i det Havana Solon setter inn returen som Ida Jørgensen setter ifra Elisabeth Helland etter å ha blitt satt. Eriksen. Solon går for skuddet. Parerer den og pent over målet. Jørgensen. Egg. Får den, nikka den over. Litt farlig mulighet. Solon slår den inn. Godt slått! Og der sitter det sjette målet for Klepp. I det innbytter Mathilde Alsaker Rogde får hodet på den i feltet. Blir det en ny farlig situasjon? Harviken tar med seg fremover. Bakke som da slår innom Blakstad. Og holder på å sette nummer to for henne og for fart. Etter et pent. Finner den nesten mot Visnes. Og slår igjennom da Rogde. Og da klarer vi å sette den her da, Harviken. Og er da nok borte til at hun da faller om. Igjen et eksempel i dagens kamp. Jan Beide forbi keeper. Setter den i nettveggen. Klarer ikke å få...